Etterforsker Kaspersen dro opp på Knuthytta for å møte sin partner, inspektør Håkonsen, og fra påskeferie. I trappa på vei opp møter han en hysterisk mann som viser han vei opp til spisestuen. Kaspersen løper opp trappen med mannen, og der observerer han livløs kropp på gulvet. Kaspersen og den hysteriske mannen løper bort. Det viser seg at jenta er død. Håkonsen, finn alle og få dem hit med en gang! Ja, uansett, kan jeg få en liste over alle som er på hotellet her? Fra nå er alle mistenkte. Så begynner røverne av de mistenkte. Jeg kondolerer så mye. Det må jeg tilstå å miste datteren sin. Datteren min? Bare datteren min? Jeg er ikke helt sikker på om det er datteren min. Kanskje det er datteren min. De sier at det er datteren min. Jeg er ikke helt sikker. Ja. Ja vel, skal jeg gå ut her? Nei, jeg kan gå der, jeg kanskje. Ja, jeg går her, det går jeg, tror jeg. Du kan være. Jeg vet virkelig ikke. Det er en nydelig unge. Hvordan kan man gjøre det da? Hvis jeg er mistenkelig, så må du si fra med en gang, ok? Små jenter er litt å drekke. God tur. Man skal finne alle sammen her, ok, Håkon? Kom igjen. Hva var det med deg da? Det er en skyldfølelse. Drap du har begått. Har du sett noe, egentlig? Hva tror du? Hallo? Hva tror du meg, virkelig? Du kan bare komme her og spørre meg om det. Hallo? Sånn gjør man bare ikke, jeg er en kriminal etterforsker. Jeg kan spørre når jeg føler for deg, og når det har vært en sak. Herregud, hva? Bare vent. Vet du hva? Jeg ringer pappa. Du får høre fra pappa. Tror ikke vi har noe kalt, eller? Tabber! Loser! Det går. Får ikke andre til. Anklager meg for at livet har vært borte! Er du påskegrunnen? En jenta som lå der? Hun er jenta som lå der! Men hun er nok! Hun hadde falt. Du! Er du? Hun har falt. Er Ben? Han vet det. Hun har falt. Ja, nå får du gjøre noe forklare det her. Hva gjør jeg her? Jeg har ingenting her å gjøre! Jeg har ikke drept en dritt av her! Hvor var du under drapet? Jeg bruker så jækla godt sånn jeg må isnøtte. Kan det være meg? Har du noen forbindelse til like? Jeg bruker påskefjellet. Jeg er ikke du! Hva gjorde du i det offeret ble drept? Jeg bruker å gå i fjellet. Har du blod på tennene? Jeg bruker å bite små etterforskere! Dette må han gå i. Har ikke noen de to drap på deg? Nei, det går helt fint. Det er bare en film jeg møter. Har du noe med du vil si nå da? Nei, men bare film. Håkonsen begynte å bli veldig bekymret. Nå var hele to barn drept. Han begynner å etterforske på egen hånd. Men så skjer det noe. Det var futt i disse sakene her. Hvor var du til drapet skjedde? Jeg var i tur alene. Alene, så ingen så deg gå eller komme tilbake? Nei. Helt om deg selv? Ja, nei, jeg liker å gå turer på jakt og skiter på smådyr og alt som beveger på seg. Da tror jeg du kan gå, men du kommer ikke til å høre fra oss, det kan jeg trygt si. Jeg liker den godt stekt. Så du ble bleia han Leo? Leo?
Han for til værs. Jeg så han for blant alle såpeboblene. Saken oppklart, men var det noen mordene som har skjedd her da? Det litt mistenkelig at du kom hit akkurat i dag som drapet ble begått. Ja, ja, jeg pleier å være her nesten, nesten hver dag, ja, altså. Er du så nervøs egentlig? Nei, jeg ikke nervøs, jeg. Jeg helt naturlig, jeg. Helt naturlig? Ja. Kontakt? Ja, det greit. Jeg ikke kontaktdansker, jeg. Liker å drepe svunger! Hender på ryggen! Har du å si til ditt forsvar? Jeg liker kusekatter.